Vinn eller forsvinn mot lørdagens V75-omgang på Sørlandets travpark. Espen og Stian med i studio. Så har vi også med oss Joakim Jonsson, mest kjent som fotballekspert. Men denne helgen gjest i vårt Prix d'Amérique-studio på søndag, også her i Vinn eller forsvinn. Og trav, det en hobby det går mye tid til, Joakim. Ja, det det, og det har gjort det egentligen länge. Det de sista 30 åren som jag har varit och följt med noggrant på det. Jag har väl också, min mors bror blir onkel, har väl fött upp någon hästar också som har väl gjort att intresset har ökt lite grann där. Nu ska det sägas att de har ju inte rosat marknaden speciellt, så det har blivit dyra hästar för dem, och sen så har man ju varit lojal och spilt dem, och så det har blivit dyrt för mig också. Vi får hoppas det snur denne lördag, den helgen här då. Ja, det kan inte bli värre, så det är allt talar för det. Men det är klart, jag har ju, var ju på 90-talet på Bergsåker. Då var ju, en stormakt närmast med Svanstedt, Berg och Christer Nylander, Lasse Lindberg. Det var ju flera av de stora, Svante Båt, Ulf Olsson. Det var ju, ja, det var som sagt en stormakt. Jag bodde ju där och spelade fotboll, så då var man på Bergsåker på torsdagarna. Så då var travet stort där. Morsomt å ha deg med. Vi får mer rundt det på søndag, men nå skal vi vurdere favorittene i V75-spillet. Espen, du kan få begynne med Falcon i den første avdelingen. Ja, Falcon har vært bra den, men jeg må trykke rødt på Falcon. Nummer to The Duke of Lords, den står fint til på strek her. Har voldtet en gang da gikk det rett til galopp. Det var tilbake i juni i 2020 i årgjeng. Så litt usikker på voltegenskapene der. Det har ikke gått volte siden det. Nummer 10, Frikk. Nå må det vel snart være dags for den. Det vel draget mitt som holder i egentlig omgangen og i dette løpet her. Ja, jeg trykker rødt på Falcon, selv om han har en bra sjans. 6 Gøteham synes jeg en tidlig strek. 2 ID Duke of Lords. Han kanskje finere enn han tøff, men han en vinnerkandidat fra fine forutsetninger, og helt enig med Espen. Draget i løpet, 10 Frikk. I Frikk, hva sier du om Falcon, Joakim? Ja, det rødt fra min side også, og Frikk vel, som ni har vært innom, både Stian og Espen her, det vel den hesten per nå, når den står vel i drygt 7%, kanskje med mest spelverdi i hele omgången. Den har ju varslat form og suttet fast sen åpning sist også, og har ju sett ut som en miljon, så der begynner ju närmast toppform, så men jag tror som sagt heller det vill stiga procenten på den när vi närmar oss start, men för mig är omgången också mest strikvärda häst. Ja, 10 Frikk lyftes fram i V75. En du kan få fortsätta i den andra avdelningen, Joakim, 9 Alm Kevin vant sist, vad tror du denna gång? Ja, men jag tror att den har bra chans. Jag trycker rött, men jag tror att den har bra chans. Den har bra startrygg på Rosborg också. Men det är många starka favoriter, och pröva fälla någon också. Jag är eldbrand och kanske borde ha slagit Alm Kevin sist när han fick drömresa och var nära i mål också. Men jag hoppas att han kan få åka med till trots för dåligt spår och kunna utmana till slut. Och sen möjligen att Rosborgen från tät, att den kanske står lite för hårt inne. Men jag kommer att ha med den på en lapp också. Den har sett fin ut och fejlat bort någon seger också. Så formen är det senigt där. Ja, jeg må trykke rødt på han Kevin, selv om han har vært strålende, så har han en annen rekke. Han har relativt urutinert hester, fireåringer foran seg i første og andre spor, selv om de veldig bra. Så kan ting skje. Jeg skal prøve å gardere El Brando en tidlig strek, og på 7,6% så han jo underspilt. En kleppest da, etter løpet han gjorde sist, helt fantastisk god han Kevin. En riktig favoritt i et kvalitetsfylt, fint løp. Mm. Ja, det en riktig favoritt nummer 9, Alm Kevin, og kan fort vinne dette her. Slo jo nummer 7, Vojevilje her sist. Tjomsland-duon, hesten 1 og 2, står litt tøft inne, men allikevel så det hester som bra, og de står fint til. Spennende også med Sveino Vassberg på nummer 12, Colleague Soden, synes jeg. På 3% så skal jeg ha noen kroner på den, og Otel Brando var jo rett bak Alm Kevin den også sist, så noen på, men riktig favoritt. Røde lykter så langt. Vi blar over til V75 3 og nummer 5 Present Tile, Stian. Veldig god, men jeg kan ikke spille uten 4 Cocktail Gun M som har hevet seg et hakk, og jeg synes hesten til Tengstad begynner å ligne på den hesten jeg tidlig trodde det skulle
begynne å bli litt kjedelig at man nevner kun favorittene, men det de to med best vinnemulighet til løpet, tror jeg. Spillbar også King Diesel fra spor 8 og tre elektrik av. Hvor god hun egentlig? Jeg synes hun bare leverer gode løp på det fra dårlig spor. Nå hun endelig et fint spor. Blir det banker i V75-3, Joakim? Nej, det blir inte det heller. Jag trycker rötter och jag vill ena med Stian här att Kottel Gunemi som har varit enormt bra i det sista den må med. Och sen är jag lite spänd på om Elektrika och med Kolle kan svara ut Radagast Amik från start. Då tror jag också att den är med på linjen. Så här vill jag gardera. Mm. Här är jag väldigt osäker. Det får bli rött. Det har varit en liten fause på nummer 5 presental. Jag tror fort den vinner hvis den är på sitt... Basseste, for den har sett ordentlig bra ut. Gikk jo i dødens pokalmas på Bjerke 13. November og gikk fint der. Så den får mye penger på systemet mitt i hvert fall, men 4 cocktail Gunn Emme. Den er god og er nok fort muligens til testen. 8 King Di Giesolo har jo også vært bra, står vanskelig til. Og så er det åpent bak, det kan skje noe, men helt dønn riktig favoritt. Glazer Svici er favoritt i V75. 4 tok ned den store favoritten Legend Act sist, Espen. Ja, det er vel den som... Det er gode hester imot deg, men jeg tror at Glazer Svici har en solid sjanse. En sikkert snap da. Ja, toppform og kanongod sist også. Rennesvik, kanskje han vil prøve å sitte foran her. Det er jo rask ut sikkert snap. Ny Mikkel HR. Den hadde jo vært T-testen her hvis den hadde sittet i første rekke, men nå er det andre rekke, og da blir det... eventuelt en gardering på et system, men 6 Glazer Svici på flate bonger, så er det en banke for min del. Nei, jeg skal trykke rødt på Glazer Svici, selv om hesten var helt enorm sist. Hesten har galoppert hvert fjerde løp han har gått, og det er på grunn av at hesten har slitt aksjonsmessig, slitt med fresjøren, om det er lov å si, etter han kom til Hamre så har han jo vært som forvandlet, men nest sist så galopperte han litt dumt. Hesten er ekstremt god, så det blir ren spekulasjon, men jeg velger å spekulere i det. 7 Easy vinner med sine 2,2%, det er omgangens beste spill. Helt enormt siste 500 meter på 7 Easy vinner sist i samløp med Glaciers Vici og Legend Act på Bjerke. Voldsom avslutning. Hop opp i sylken igjen nå. 7 Easy vinner kan være draget. Mm. 61% på Glaciers Vici. Kan du spille den, Joakim? Ja, jeg går imot her også. Den var enorm sist mot Lidien Ekt når den slog den utvendig, og det er bästa hesten, og det kan godt være så at den vinner utvendig igjen. Jeg håper at Secret Snap tar ledningen og svarer den. Den har varit så bra så jag vill faktiskt se den, jag hade gärna velat se den i ledningen. Och sen är det Mikkel HR också, ja den är bäst med framspår, men den formen är absolut på topp också. Så att, där går jag på de 3 hästarna och Glazer Svici är så stor favorit så att jag prövar att fälla den, men det är klart att den har en bra chans. Ja, men noen drag imot. Du kan fortsette i V75. 5, nummer 5, Honanas trolljäger, også vært strålende. Er det bankeren da? Nei, det er ikke det. Det var fantastisk sist, men jeg tror at det er fel favoritt, og mener at det er fel favoritt. Enn om Fantomet fikk en innvendig resa sist, og klart ikke å spide ned den, så tror jeg at Fantomet har en bra sjanse. Jag ska lukta lite grann och värdera om inte jag ska bruka den banken, men hon annars trolljäger syns jag är för stor favorit. Den ska vara dubbelt så mycket sträcka som Fantomen, det syns jag är direkt fel. Fantomen hade stora skriket sist. Ja, den var ju andra valg i sist, och så bara stegen som en rakett på insatsprocenten och blev favorit till slut. Enig med Joakim att nummer 4 Fantomen. Jag sätter den först denna gången. 5 honornas trolljäger är bra den. Men prosentvis og sånn spillbarhet opp mot hverandre, synes jeg 4 Fantomet er mer interessant. Og så er det gode hester andre her også. En Ask Leo er steingod, kanskje litt svak i sist kanskje, men har et høyt oppnivå. 3 Glans Tide liker jeg godt. 10 Spangole da, som vant sist, og er bra den også. Men 4 Fantomet, det er interessant. 18, vi får se hva han står til nå da. Om det kommer samme rakettfart denne gangen, og gjør nok ikke det, tror jeg. Nei, ja, og... trycker rätt och ska pröva. Jag synes han är för stor favorit. Jag är enig med gutta här. 6 Truenius då, om han levererar upp finalloppet sist när han vant finalen den
15. desember var det vel, så kan han vinne. Det er en 3% i løpet. Mest trolig så er vinneren 4 Fantom eller 5 Onana Stråljeger, men det kryr av meget gode hester i løpet, så garderinger er påkrevet. Ja, da dekker alle opp Onanas Stråljeger. Stole the Show er det vinneren av V75-6. Jeg må ha med Billsman fra spor 1. Jeg synes at... Jeg er veldig usikker. Hvis Stolder så får tet, så vinner han. Svarer Billsman, så er jeg mer usikker. 6 Lucky Queen Soa, 5 Madeleine LTC har form, begge to, til å vinne om det blir dødens på Stolder Show. For Stolder Show tet, så vinner han. Så jeg er litt sånn Bob usikker. Ja, en startside som kan avgjøre mye her. Hvem tror du tar teten, Joakim? Jag hoppas att Billsman kan svara ut från täter, för jag är inne med Stian, tar Stoler så tät, då är det här löpet över, då kör de andra om andra priser. Men det är sån jäkla sträckförsälj här, så att jag vill pröva att fälla Stoler så också, så det blir rött för mig, och jag får hoppa att han får vandra utvändigt, och då är han sårbar. Ja, den avgörande startsidan som gutta säger, och Billsman helt klart kan vinna fra tät. 4 Stoler så kan det fort bli dödens på den. Og så er det hestene 5 og 6, Madeleine LTC har jo vært god nå i det siste og avsluttet bra hele tiden. 2 Ferrari BR har jo kapasitet for å være med, men hvordan er formen der? Så 1-4 først og fremst, men garderinger 5-2-6 i den rekkefølgen etter det. Da har vi finalen igjen. Du synes det var mye sterke favoritter, sa du til meg før vi begynte her, Joakim. Du har bare trykket rødt. Blir det grønt nå da, på Stunefyr? Ja, nu klarar ikke ens. Den klarar ikke jeg å fælle heller. Den er virkelig på meg å vokse inn som en av de aller, aller beste her. Og har jo sett fantastisk ut på slutten. Og nu tror jeg den bare blir boket til tæt. Og derifrån så er det spill mot et mål. Da får de andre kjøre om premien bak Stunefyr. Det er dagens sikreste vinner. Og ja, den er stor, stor favoritt, men det er en grunn til den. Ja. Jeg lener meg på den, ja. Han har vært helt enorm. Han møter selvfølgelig gode hester, men han har blitt bedre på alt, Stumnefyr. Også aksjonen hans har blitt mye bedre nå, så nei, jeg tror han, jeg er enig med Joakim, jeg tror det er en vinner. Ja, det er jo fort det da, så det blir grønt også for min del, selv om på et system så er det interessant å ha med noen hester her. Jeg skal ikke lenger tilbake til 14. november som Vallask slo Stumnefyr, men sånn i det siste nå da, for Stumnefyr sin del, så har det sett så bra ut. Spor 8, det er liksom en del ting som er litt imot her, men du verden for en traver Stumnefyr har blitt. Stumnefyr og Merete Viksås helgrønt i finalen. Vi kan titte litt på oversikten til slutt. Mye rødt, Glazers Vici, en banker fra Espen, og så har vi da Stumnefyr i finalen som blir helgrønn. Vi ser deg igjen på Rikstoto direkte klokken 15.45 på søndag, Joakim, foran Prix d'Amérique. Hvem er din forhåndsfavoritt? Ja, det är ju öppnare Prix d'Amérique på lång tid efter strykningen av Faysan Bourbon, men jag tror att den yngste i fältet vinner. Jag tror Onek vinner, den är både stark och speedy, så att jag tror den vinner till 8 gånger på söndag. Blitt et skrik det nå, et åpent Prix d'Amérique i år, Stian? Ja, virkelig. Et eller annet er vel manges favoritt akkurat per nå, men Onek, den unge gyplingen som skal slå de eldre garvede hestene, det kan definitivt skje, og så krysser jeg fingrene for de norske hestene. Rebel Amette synes jeg enkelt til løp har vært helt enorm, å kjøre Martens drømmeløp, så kan det gå. 16.20 Prix d'Amérique på søndag. Vi starter altså sendingen her på kanalen 15.45, men først V75 fra Sørlandet med innleveringsfrist klokken 15.00. Lykke til med spillene både til Norge og Frankrike.